I dag skal jeg så timian, som er en av mine absolutte favorittkrydder. De små bladene er veldig aromatiske, og jeg bruker de til både ratatouille, ovnsbakte rotgrønnsaker, koteletter, kyllingpai, bare for å nevne noe. Det er veldig små frø. Jeg skal se det oppe her. Så vi skal ikke dekke over frøene med jord, men jeg skal legge over litt plast, slik at frøene holder seg fuktige frem til de spirer. Så jeg har gjort klar en potte her med såjord. Du kan også bruke kaktusjord. Poenget er at den ikke skal være for mye gjødsel i sånn fra starten, for de tåler ikke de små frøene. Så jeg satt potten oppi et kar med vann, sånn at den har trukket godt gjennom, så den er gjennomfuktig. Så skal jeg egentlig bare strø frøene så godt og tynt jeg kan. Det er sikkert mer enn nok. Det som er hemmeligheten med å få til flotte, kraftige timianplanter, det er å prikle plantene sånn at man tar én frøplante i hver potte, og så at man stadig topper de sånn at de blir buskete. Og så finnes det mange sorter timian, men den som jeg har valgt her, den går gjerne under navnet suppetimian, og det finnes mange sorter. Gode, alle sammen.